Takk, president. Om det vil bli så enkelt for sykehusene å få løst sine tjenester med de endringene som blir gjort nå i arbeidsmiljøloven, det er jeg ikke så sikker på at Lundteigen har rett i at det vil fortsatt være så enkelt. Dersom man må ansettes i en fast deltidsstilling i et bemanningsforetak, så blir bemanningsforetaket gjort om til en arbeidsplass i stedet for å rendyrke sin rolle som arbeidsformidler. Det er godt mulig at man kan gjøre avtaler med de tillitsvalgte, men etter paragraf 14-9 som foreslås vedtatt i denne salen, så er det kun der man har et midlertidig behov at man har lov til å bruke innleie. Og der du ikke klarer å rekruttere ansatte, der du hadde ut stillinger, faste stillinger, ut og prøve å få folk til å ta de jobbene, og du gang på gang ikke får ansettelse til de stillingene, så er det ikke lenger snakk om et midlertidig behov. Det er snakk om permanente behov som må løses, der innleie er en løsning for å løse et permanent behov til bemanning. Og det er en slik utfordring vi har på flere sykehus, og flere sykehus i Finnmark, men også i kommuner der man heller ikke klarer å få rekruttert relevante stillinger innenfor helse. Det er mulig i Finnmark å gjøre en dårlig jobb med å utdanne elever og sikre at de er i stand til å ta kompetent utdanning og relevant utdanning for å sikre det arbeidslivet man har i Finnmark. Det er mulig vi må se på flere ting vi kan gjøre for å sikre at elevene på videregående skole i Finnmark består. I dag er det i underkant 45% som består videregående skole på normal tid. Så det blir en stor utfordring å sikre kompetanse til de stillingene som man er nødt til å sikre til. Og en av løsningene for høykompetente stillinger, som på sykehus der du har behov for spesialistleger og spesialistsykepleiere, så har det vært bruk av innleie fra andre land. Takk.